civiles. Ola, Paulsen og Rustad. Men det er Ola som bremser inn først i svinget, men så kommer Morstad på indre av Ola der. Ola svarer opp igjen. Og det er Ola Frøshaug som er i teten oppe på kulen der, foran Morstad. Ja, her kommer de tett som hagl, du. Og Thomas Tørnby ligger bak seg feltet. Ola Frøshaug fører han, Terje Morstad der. Og så har vi Tommy Rustad, sliter litt der med inngangen til alternativet. Men henger seg på Terje. Gjør det, og så er det side om side Terje Morstad Tørnby. Han legger seg foran Tørnby, ja, legger seg i bra posisjon der, Terje Morstad. Det er Ola som stikker fra, ja. Det er Ola Frøsa som stikker fra foran Myren, så kommer Paulsen, Morstad, Tørnby. Ja, det fyker plastikk her. Ja, fyker det plastikk. Her fyker det plastikk, så det virkelig holder. Men det er Ola som leder han over kulen. Men Ola åpnet litt dårlig, men nå begynner han ikke å vise gode taktikker. Ja, da må jo, han satser jo på Ness i år også, ja. Og må jo, kommer det som jeg har sagt, da har vi sagt også at han skal kjøre mer enn han hadde gjort før. Ja. Og dette blir jo bra, hvis den greier går rett i NA-finale her, så satses det nok. Så er Thomas Tørnby ute der og legger seg. Skikkelig Morstad ut av banen to ganger! Morstad ut av banen to ganger! Førefeil. Hvor blir han? Han kommer der! Det er Paulsen da på tre der da. Og da er Tommy Rustad som har tatt opp jakten på Mekonomen-bilen der nå. Men det er Ola Frøshaug som har styringen foran to BMW-er, så det flakser fronter av både bilen til Myren og Paulsen. Det er plast overalt. De har fått litt juling de to BMW-ene der i dag. Ja. Men da er det ut av alternativet da, med Myren på en trea. Har han gjort den jobben, Myren? Ja, nå spørs det nå da. Kommer Ola og to runder igjen der, Ola Frøshaug. Har ikke vært alternativet. Nei, kommer Paulsen, Myren, Morstad, Rustad, ja. Og Tørnby. Vi er alle med oss i hvert fall. Alle er med, ja. Ola over kulen nå, hva gjør du nå? Venter du enda? Du venter vel kanskje enda en, Ola? Tar du sjansen på det? Ja, han gjør det. Han gjør det. Kommer begge BMW-førerne. Ja, Myren henger bra på her nå. Begge Gjøvik-gutta henger på der, ja. Og det kan bli kamp til døra her nå. Det kan fort skje saker og ting. Vær opps på siste runde, sier jeg bare. Ja, Ola lander nå. Så er det borti hverandre som BMW-ene. Ja. Er det da Ola prøvsa en runde igjen foran Petter Paulsen og Myren. Og trea Morstad på en fjerde. Så kommer Rustad Tørnby. Vi er ute på siste runden med hele gjengen. Kommer over kul der. Ola prøvsa en tett. Ola Frøshaug i tett, ja, skal innom alternativet, E18 skal inn der, og så kommer resten av koblet, og så skal Paulsen inn, ja, Myren kommer, Myren kommer. Eller Ola kommer først ut, ja. Myren legger seg på dagen. Og så kommer Mekonomen Terje Morstad på tredje, men det blir for sent. Ja, jeg tror det er for sent for Morstad. Jeg vil si det er to overraskningsmenn, ja. Nei, ja. Ola Frøshaug og Myren. Da får vi se mer til Ola igjen, det er jeg sikker på. Ola Frøshaug til A-finale, sammen med Øyvind Johansen Myren. Trea Morstad, fjerde Petter Paulsen, femte har vi Tommy Rustad og sjette Thomas Tørnby.